Hei, jeg heter Anna Aure, og jeg bor her I Nøklevann I Oslo. Nøklevann et drøyt 3 kilometer langt vann som ligger I Østmarka I Oslo, ved bydelen som heter Østensjø. Området rundt Nøklevann et populært turområde for Oslos innbyggere, både om sommeren og vinteren. Rundt vannet går det en populær turvei. Går man hele veien rundt, har man gått nesten en hel mil. På slutten av 1800-tallet ble det bestemt at Nøklevann skulle brukes som drikkevann. I 1983, det 29 år siden, sluttet Nøklevann å være drikkevannskilde. Da ble det mulig å padle på Nøklevann, og det til og med en egen padleklubb her. Man kan også bade og fiske. Det fint for menneskene, men mange av oss som bor her ender opp slik. Naturen endrer seg hele tiden. Men oppe I vannet har vi det ganske konstant. Naboen min, en skikkelig gretten gammel gjedde, synes det helt greit. Han liker ikke forandring. Men nå går det unektelig mot vinter igjen. Hvis det kaldt nok om vinteren, slik at det is på vannet, går skiløypene rett over vannet. Derfor står det et skilt midt ute om sommeren. Det ser litt underlig ut, men sånn skal det være her I Nøklevann. Ta en tur da vel! Men du kan godt la fiskestanga bli hjemme.